I denne videoen skal jeg vise hvordan man strikker dobbelt perlestrikk. Dobbelt perlestrikk blir strikket med at to rader strikkes likt, og så bytter du rekkefølge på rett og vrang etterpå. Så her er det to vrang, og da skal vi strikke rett. Og her er det to rett, så da skal jeg strikke vrang. Og så fortsetter du sånn bortover pinnen. På andre omgang, når du skal strikke tilbake, så skal du strikke likt over sånn som du strikket på den forrige raden. Så du skal altså strikke rett over rett og vrang over vrang. Og her kan du se hvordan det blir når du har strikket dobbelt perlestrikk. Når du strikker videre, så skal du igjen strikke motsatt rett og vrang.